Far, far. Hallo YouTube, mitt navn er Barfa, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal jeg ha en liten vlogg, der jeg skal si at fra nå i dag, eller det starter om dagen, jeg tror det er fem dager siden, fire dager, så skal jeg prøve å laste opp video hver eneste dag. Hver eneste dag. Skal schedule videoene mine, jeg skal laste opp flere videoer enn da, schedule dem og få dem til å laste opp selv. Jeg bare laster dem opp en dag, så setter jeg schedule, og så setter jeg en dato og tidspunkt, så alle videoene mine kommer til å komme ut klokka to hver dag fra nå av. Get to it. Og det er rett og slett et valg jeg har tatt selv, og jeg håper folk setter pris på det. Jeg håper det kommer til å gå bra, jeg håper jeg kommer til å klare det. Selvfølgelig kan det hende det blir dager som jeg ikke får det til, men det beklager jeg så alt for mye allerede nå. Og jeg føler det er gøy. De fem videoene jeg har laget nå, det har jeg laget dagen før, lastet dem opp dagen før, satt på schedule, dratt på skolen neste dag, og bare ventet til videoen kommet ut, og bare delte den på Facebook-sider, i timen. Og det er rett og slett det jeg har gjort. Og bare lastet dem opp derfra, kos meg med det, og bare, jeg synes det er mye morsommere, det å faktisk få lastet opp videoen når, bare, jeg måtte lete etter hvordan jeg skulle. Jeg visste ikke at det var sånn schedule-knapp, og det bare visste jeg, nei, det her er en eller annen måte å gjøre på. Da må jeg finne det ut, og det må jeg gjøre. Og det blir jo mye bedre, og jeg håper det blir mye bedre kvalitet. Vent da, skal jeg bare gjøre sånn. Vet ikke om det hjelper. Og det blir jo mye bedre kvalitet, og det blir mye bedre, og det er mye bedre. Og jeg koser meg rett og slett. Det er jo utrolig gøy, og jeg koser meg med YouTube, jeg koser meg med ditt, jeg koser meg med datt. Og jeg mener Nordic Screens offisielt, nå står det på kanalen min. Ikke så dere ser det, men på privat. Jeg vet ikke om det har kommet ut på Nordic Screens kanalen. Hvis dere ser dette, så fiks det. Nordic Screens folk altså. Andreas Ellen og Andy. Ivar, hva som helst. Så det var rett og slett det, tror jeg. Og så er det jo giveawayen da, som noen som kommer. To subscribers til, det må vi snart få til. Har vi stått litt på 148 også, så bare husk å dele videoen til alle kjente, alle familie, hun, Gud vet hva. Og få dem til å subscribe på meg, så vi kan få fått en skikkelig giveaway. Og kanskje vokse enda mer der, og... Brått så nå i 200, jeg vet ikke. Det hadde vært kult. Jeg har nettopp sett på videoen til Brevs og Dennis, den helt nyeste. Det var den der veien til 100.000. Det var en utrolig fattelig rørende video. Jeg felt nesten tårer selv. Så det var en utrolig kul video. Sånne videoer setter man pris på. Alle som ser på dem, alle som lager dem. Jeg tror de satt utrolig pris på å lage dem selv. At de koser seg. De har 100.000 subscribers. Det er helt sinnssykt. Tenk å ha hatt det, ja. Tenk å ha suttet der og det equipment, liksom bare ha tre skjermer bortover og bare masse mikrofon, masse mikser, masse ditt, masse datt. Tenk hvor kult det hadde vært. Bare suttet der og koset seg hele dagen, bare redigert, laget videoer og bare bodd med andre folk som bare gave meg og bare rule this world and you never get to the end, you know. That was long. Oi. Beklager mikrofon, jeg elsker deg. Nei. Jeg måtte se på der jeg har recordinga. For jeg har ikke recordinga foran meg, jeg har den på siden sånn, så jeg ikke sitter og ser på den hele tiden. Åh, yes. Neida. Ja, det var rett og slett alt, det tror jeg. Jeg håper dere legger en like, og jeg håper for alle deres subscriber. Det hadde sett utrolig pris på. 150 subscriber som ser på meg. Jeg er en liten... En 16 år gammel gutt som bor i Sarpsborg, sør i Norge, liksom, hvis dere ikke vet hva det er, time sør for Oslo, på E6. Så ja, bare legg en like, kommenter og abonner, så absolutt om du ikke har hørt det, og så håper jeg vi fortsatt ses igjen. Tusen takk for at du har fått, legg en like, kommenter og abonner, så ses vi. Bye!